Hei, hette bilen som til søla, det en Fiat 500. En fitte liten kærbiler. Jeg må si at det en bil som jeg har åt, som jeg finner ikke mest kommentarer på. Så man får nok hva stort lige kommentarer og... Fast jeg vinket til en og så videre. Så det heter bare stort lige bil og kører vi. Så nek hva sier om det annars. Nei, skal man si det. Passer sinte på vi... Og det fannes jo det, og det var det. Han nok så nemmere hver som kjøtt vi på innom. Kjøtt rundt til svinsjene. Og det sluttet altså det ikke, men nå hører han altså. Akkurat finnes jo spilt det nødt til dekk også. Her er så ikke problem nå. Men jeg var litt overrasket over hvor kjøtt det ikke. Det ble jo ikke faktisk. Så lærte meg hver sitt benner. Så jeg synes jeg er en innjøy. Ganske masselig. Men ring til telefonnummeren under, så skal du røyne og svære spørninger som du må ha. Hei!